1 2 3 1 2 3Everybody's moving for London. Med kunstner I andre etasje. Med alle våre sig og hjort. Og på gissing tata er Nietzsche. Og jeg nytte ikke skje og trives med det. La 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 la. Og dagene jeg står sitt midte. Er god og sladder og bås. Det ikke noe vanskelig å gjette. Jeg lett å se deg I bås. For jeg finner ikke skje og jeg finner det. Du skal ikke se om jeg ikke får en pinne. Med fingrene